Oslo kommune i 1921 sluttet den berømte kontrakten med Gustav Vigeland, var dette en oppsiktsvekkende ting i vårt kulturliv. Mot eiendomsretten til alt Vigeland hadde skapt og ville skape, lovte byen å reise atelier og museum for kunstneren og trygge hans arbeidsvilkår. Med årene førte dette fram til Vigelandsanlegget, som skulpturanlegg formet og skapt av en eneste kunstner og enestående i verden i sitt slag. Vigeland hadde tidlig interessert seg for smijerns arbeider. Hovedporten, som Oslo Sparebank bekostet, er et resultat av kunstnerens sterke interesse for denne kunstarten, og utmerker seg ved en fremragende håndverksmessig utførelse. Det er i alt 5 store praktporter og 2 mindre gangporter. De tallrike arbeidene i stein og bronse er samlet i store enheter. Broen var det første som ble reist, med de fleste skulpturene på plass i 1940. Nedenfor broen ligger barneplassen, der små figurer i bronse har motiver fra barnas liv og lek. Alle disse figurene er modellert så sent som i 1942. På plassen står det ufødte barnet, utgangspunktet for anleggets hovedtema, livets kretsløp. Fra barneplassen legger barnas egen ferge ut i Frognerdammens trygge farvann. Det var Vigeland selv som tegnet denne fergen for barna. Allerede i 1925 hadde Vigeland ferdig skissene til de første broskulpturene, og i 1933 var alle modellert. Vigeland har her med rik fantasi skildret forholdet mellom foreldre og barn, mellom barna innbyrdes og mellom kvinne og mann. Katedraler symboliserer øglegrupper, menneskenes kamp mot det onde. Vigeland, som i sin ungdom studerte gotisk skulptur, har gitt en moderne tolking av dette tema. Med sine 58 bronseskulpturer og 4 øglegrupper har broen en meget sentral plass i anlegget. Området ved broen og dammene hører ellers til de vakreste partiene av parken. Fontenen er den eldste delen av Vigelandsanlegget. Den første skissen til selve fontenen skriver seg helt fra året 1899, men planene vokste i takt med Vigelands skapende fantasi. Broleggingen i svart og hvit granitt gir fontenen en vakker innfatning. Den danner med sitt mønster en labyrint, og veien gjennom labyrinten er hele 4 kilometer lang. I 60 reliefer rundt bassengkarmen forteller kunstneren om menneskeslektens evige kretsløp. Bindeleddet mellom liv og død er en yrende mengde småbarn, framstilt i fredelig lek med ville dyr.
småbarn finner vi også igjen i tregruppene oppe på bassengkarmen. Treet har i uminnelige tider vært nyttet som livssymbol. Reliefene fortsetter med mer realistiske og jordnære skildringer av barndommen. Kjærlighetsmotivene hører med i framstillingen av menneskenes vei gjennom livet. Med denne skikkelsen har Vigeland villet gi et bilde av det inspirerte mennesket, et uttrykk for geni og fantasien. I reliefene utvikles skildringen av fantasiverdenen videre. Som motstykke til mannen under trekronen, en kvinne som drømmer om å bli mor. Familielivet gjør seg etter hvert gjeldende i reliefene, og menneskene eldes. I tregruppene sluttes kretsløpet ved motiver fra enkle menneskelige forhold, der barn og gamle opptrer sammen. De siste reliefene viser døden, der alt forfaller, før barna vender tilbake og på ny knytter forbindelsen med det gryende livet. Den mektige fonteneskålen symboliserer livets byrder og truer med å knuse menneskene med sin kolossale tyngde. Fra fontenen fører trapper og terrasser opp til det høyeste punktet i den 850 meter lange aksen i anlegget. I sirkeltrappen står 36 granittgrupper hogd gjennom en årrekke av fremragende steinhoggere. I granittgruppene møter vi på nytt bilde av menneskeheten og livets evige kretsløp. Bare én slik gruppe kunne kreve halvannet års arbeid av steinhoggeren. Fra sin barndom tok Vigeland minne med seg om en åndssvak mann som guttene yndet å plage. Kjærlighetsmotivene er tallrike, og i de forskjellige gruppene kan vi se hvorledes Vigeland uavbrutt har arbeidet med stil og form. Nesten overtunge former veksler med slankere og mer grasiøst muskuløse menneskekropper. Mor og sønn. Gjennom oldingtilværelsen går kretsløpet ubønnhørlig fram mot livsdagens slutt. I 12 rekker stråler granittfigurene ut fra sirkeltrappens midtpunkt, søylen eller monolitten.
Den over 17 meter høye søylen er en eneste stor granittblokk, som det tok nesten et halvt år bare å frakte fra sjøen opp til Vigelandsanlegget. Etter 15 års hogging var søylen ferdig med sine 121 figurer. Om motivet i denne del av verket har kunstneren selv uttalt: «Søylen er min religion». Vigelandsanlegget avsluttes med et nytt billedlig uttrykk for menneskenes kamp og streben. Et av kunstnerens aller siste verk er «Livshjulet».